Jåba-eventyret om de tre bukkene Bruse. Det var en gang tre bukker som het Bruse. Den ene var liten, den andre var mellomstor, og den tredje var kjempestor. En dag skulle de gå til seters for å spise seg gode og mette. Og for å komme dit måtte de gå langt om lenge, og lenger enn langt. Etter en stund kom de til en bro. Og her kunne de bare gå én om gangen. For denne broa var så gammel. Og alle de tre bukkene var litt redde, for de hadde hørt at det bodde et svært troll under broa. Den lille bukken gikk først. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa det. Og riktig nok, der var trollet. Hvem er det som tramper på min bro? Ropte han. Det er den minste bukken som skal til seter for å spise seg god og mett, sa bukken. Nå kommer jeg og tar deg, ropte trollet. Å nei, ikke ta meg. Ta heller broren min som kommer etter meg. Han er mye større. Ja vel, så gå da, sa trollet og forsvant ned under broa igjen. Den lille bukken løp over til den andre siden. Så var det den mellomste bukkene Bruse sin tur til å gå over. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa det. Og da kom trollet igjen. Hvem er det som tramper på min bro? Ropte han. Det er den mellomste bukkene Bruse som skal til seters for å spise seg god og mett, sa bukken. Nå kommer jeg og tar deg, ropte trollet. Å nei, ta ikke meg, ta heller broren min som kommer etter meg. Han er mye større. Ja vel, la gå da, sa trollet og forsvant ned under broa igjen. Og så løp den mellomste bukken over broa det forteste han kunne. Til slutt var det den største bukken Bruse sin tur. Han hadde stått og fulgt med på trollet da brødrene gikk over, og hadde lagt merke til at hver gang trollet gikk under broa, så begynte han å gråte. Og det her lurte han veldig på. Hva tror dere grunnen til at trollet var lei seg? Det skal vi snart finne ut. Den store bukken Bruse begynte å gå over broa. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa det. Og som de andre to gangene kom trollet opp igjen. Hvem er det som tramper på min bro? Ropte han. Det er den store bukken Bruse som skal til seters for å spise seg god og mett, sa bukken. Nå kommer jeg og tar deg, ropte trollet. Men den store bukken, Bruse, var ikke redd. Hva er det som plager deg, kjære troll? Nå har jeg stått og sett på deg, og jeg ser at hver gang du går under broa, så begynner du å gråte, sa bukken. Da forandret trollet helt uttrykket i ansiktet sitt. For han hadde jo aldri opplevd at noen hadde brydd seg om han før sånn. Alle hadde bare vært redd for han og sett på han som skummel. Åh, du skjønner det, sa trollet. Jeg har blitt bundet fast under broa her og kommer meg ikke løs. Jeg savner så veldig resten av trollefamilien min. Jeg skal hjelpe deg, jeg, svarte den store bukken Bruse. Jeg har nemlig horn så skarpe som spyd og to kampesteiner, som jeg kan knuse hva som helst med. Så jeg skal få deg løs. Og så sant som det var sagt, bukken brukte hornene sine til å stange og slå på kjettingen som trollet var bundet fast med. Så trollet ble fri. Tusen takk, snille deg, ropte trollet mens han danset av glede på vei til familien sin. Så ruslet den store bukken over broa
til brødrene sine. Og sammen gikk de til setra for å gjøre seg gode og mette. Og snipp, snapp, snute, så var eventyret ute.